Kjente utstillinger har alltid vært viktig for å markedsføre norsk design internasjonalt. Et viktig vendepunkt var Triennalen i Milano i 1954, som er et slags olympiske leker i design. Her var det særlig et norsk sillebord, en bordoppdekning, som vakte stor entusiasme blant juryen. Sillebordet er designet av Grete Prytz-Kittelsen og Arne Korsmo, og du kan se det i begynnelsen av dette rommet. Denne installasjonen den er ladet med betydelse, og her handler det om nasjonal representasjon. Sillebordet er en del av Norges designhistorie. Og på samme måte som Norge brukte design på 50- og 60-tallet for å kommunisere noe ut til verden, så forteller vi til enhver tid hvem vi er med de tingene vi eier og har på oss. Til eksempel når du stod i butikken og valde en viss soffa til stuen, eller når du kledde på deg i dag og kanskje valde en viss t-shirt eller skjorta framfor en annen. Du kanskje ikke tenkte på det, men du gjorde vissa valg. Det sier noe om deg og hvordan du ønsker at vi skal oppfatte deg. Norsk design er inne i en tid hvor ny teknologi preger hvordan ting blir laget. Dette skaper store muligheter. Roboten AV1, som du kan se i enden av dette rommet, er utviklet av Snø Design Studio for No Isolation. Den lille figuren består av et kamera, høyttaler og mikrofon. Som gjør at til eksempel et langtidssykt barn kan følge undervisningen i klassen. Denne roboten den viser at design er så mye mer enn selve overflaten. Design har dybde og kan forandre våre liv.